Når du flyr en drone, så er det I hovedsak fem regler som du må forholde deg til. Du skal alltid kunne se dronen når du flyr. Selv om det selvsagt fristende noen ganger å fly litt lenger, fordi du tross alt har et skjermbilde på telefonen som viser det dronen ser, så skal du kunne se den. Du må gjerne ha med deg noen som kan stå et annet sted og følge med for deg. Å fly den hensynsfullt, det betyr at hvis du ser et helikopter som kommer, så må du ta den ned. Hold deg unna ulike steder, og sørg for å komme tilbake før du går tom for strøm. Nå fikk jeg akkurat en telefon her, og det litt dumt mens man flyr. Så jeg anbefaler at du bruker flight mode på telefonen din, hvis du bruker den når du flyr, så du slipper innkommende samtaler og sånt som tar over skjermbildet. En annen regel at du må være minimum 5 kilometer fra en flyplass. Du kan gjøre en avtale med de I tårnet, men hovedregelen altså 5 kilometer. I tillegg så det ikke lov til å fly høyere enn 120 meter over bakken. Hvis det store folkemengder samlet, bygninger, trafikk og så videre, så skal du holde deg 150 meter eller mer unna. Og husk å ta hensyn til andre folks privatliv. Hvis du filmer folk, så har du ikke lov til å publisere videoen uten deres samtykke.